Det nærmer seg desember, og det betyr at vi snart skal åpne den første luka i adventskalenderen. I år som i fjor så har jeg tenkt å fylle min adventskalender med folk i bygda som på ulike måter gjør en forskjell. Som stiller opp og som gjør livet litt bedre, litt gladere, er litt enklere, for det for andre eller for fellesskapet. Det er det som trenger litt hjelp. Jeg vil gjerne vite hvem du syns fortjener en oppmerksomhet nå i førjulstida. Du kan komme med forslag enten ved å trykke på send melding-knappen under her, eller du kan enkelt og greit sende med en e-post. Det er fint om forslaget ditt inneholder en stutt begrunnelse. Og så er det også veldig fint om du bidrar med å dele dette her innlegget, slik at vi kan få flest mulig forslag.